Dette er sånn du lager den virale spicy agurksalaten. Legg agurken mellom to spisepinner og kutt skiver med 45 graders vinkel. Snu agurken og kutt skiver i 90 grader. Del agurken i 3-4 deler. Ha de i en skål, og ha på to spiseskjeer salt som du masserer inn. La de stå i 15 minutter før du skyller de 3-5 ganger i kaldt vann, og tørke av mesteparten av vannet. Så blander du sammen to spiseskjeer risvinseddik, to spiseskjeer sriracha, en spiseskje sojasaus, en spiseskje chili explosion, en teskje sesamfrø, en teskje sesamolje, to spiseskjeer sukker og to fedd hvitløk. Bland agurkene forsiktig inn og sett kaldt til du skal servere.